Hei. Jeg vet ikke helt hva jeg skal snakke om. Herregud. Men jeg tenkte at jeg kunne prate litt. Ja. Jeg har ikke akkurat snakket så mye om produktene, men jeg har prøvd litt denne. Jeg har heller ikke sendt så mange filmer, for at jeg synes... Ja, jeg la jo 3 første dagen. Men jeg synes dette er litt skummelt. Nå har det seg sånn at vi har 50% på startgate våres. Så hvis noen har lyst til å bli distributør, så må de kontakte meg ASAP, for det varer bare noen få dager. Jeg skulle ønske det varte forever at det var billigere å signere seg inn. Ingen dyr pris med tanke på produktene som er med i startgate, og opplæringen for oppfølging og det beste teamet ever, liksom. Men det er veldig mange som er litt redd for å starte opp, og det skjønner jeg. Det var jeg også. Det var dritskummelt. Og jeg husker jeg tenkte, ja, sant, meg selv da. Men så er det så gøy. Fordi at når produktene virker, så er det så vanvittig gøy å fortelle om dem. Altså... Jeg er ikke noen salgsperson, trodde jeg. Og jeg gjør ikke dette her for å selge hovedsakelig. Jeg gjør det for å hjelpe andre mennesker. Fordi at jeg vet hvor jævlig det er å slite. Jeg har mine utfordringer selv. Og jeg vet at kosthold, ernæring, hud, hår, negler, whatever, det spiller så stor rolle på psyken. Og for min del i hvert fall så gjør det det, og jeg vet at mange av mine venner som har prøvd produktene er veldig, veldig fornøyde, fordi at de føler det mer overskudd. Og det er veldig kjekt å se. Og se at en person som bare sitter der, plutselig springer på turer, og liksom, ja, takket være keto-energi for eksempel. Så jeg skjønner skepsisen rundt produktene, for jeg har vært der selv, og jeg er fortsatt skeptisk, for jeg har ikke prøvd alt, men vi kommer ingen vei hvis vi ikke prøver, og nå har jeg holdt på siden slutten av mars, jeg tror jeg begynte 27. mars, og jeg synes det som var vittig gøy. Det som jeg gjør mest, det er å sende direkte inn på gruppen min, for det føler jeg, det fenger mine mennesker, holdt jeg på å si, at vi kan sitte og prate, og jeg kan sitte og tulle og være litt useriøs. Og så spør de om produktene på privatmelding eventuelt. Noen spør i kommentarfeltet også, men det er ikke alle som synes det er like greit. Og det er helt i orden. Vi har alt fra hudpleie til t-skjorter. Altså, spekteret er stort. Spekteret, gud hvor seriøs det ble. Men det er litt viktig å se at det er ikke slankeprodukter vi selger. Det er ikke, kom igjen, nå skal du gå ned 20 kilo i vekt. Det er ikke der vi er. Det er livsendringsprodukter. Og hvis noen har lyst til å endre på livsendringer, ja. Hvis noen har lyst til å endre på livet sitt, så hvor er det enklest, eller hvor er det best å starte? Jo, kosthold. Ernæring. Altså, jeg er verdens usunneste og lateste person, det er jeg skråsikker på. Nei, kanskje ikke verdens, men ja, jeg er en av... Jeg er ganske høyt oppe på liste også, og jeg er jævlig lat. Jeg har fått motivasjon til å ha lyst til å trene. Jeg har fått motivasjon til å ha lyst til å prøve mer sunne ting. Samtidig så vet jeg at jeg får i meg ganske mye via produktene. Og det hjelper veldig, for det at du føler deg jo slapp hvis ikke du får i deg det kroppen trenger. Nå er jo jeg ganske vant til at kroppen ikke får i seg det den trenger, så når jeg da får det overskuddet, så blir det sånn, wow, hva skjedde her nå? Men det er fantastisk. I tillegg etter jeg hadde prøvd wrap-en, så hadde jeg veldig lyst til å slutte å røyke. Det har vært et stort problem for meg i mange år.
Ja, jeg røyker ennå, men jeg har i hvert fall halvert røykinga. Så det vil jeg si er et godt stykke på vei. Hår og alt har begynt. Nå har jeg klippt av alt det som er slitt, og så skal jeg begynne å drikke kollagen. For da vokser håret, og det blir sunnere og friskere, sterkere, tjukkere. Ja, det blir mye finere. Og i tillegg så hjelper det på huden. Det hjelper på... Det folk har sagt at det hjelper på leddsmerter. Og det smaker sinnssykt godt. Kollagen er veldig viktig for kroppen. Vi har jo det vi kaller for... Hva kaller vi det for? Nei, jeg vet hva, nå datter det rett ut igjen. Vi har i hvert fall masse forskjellige pakker. Hvis folk har lyst ned i vekt, så anbefaler vi Fit 30-pakken. Den varer i 30 dager, inneholder 6 forskjellige produkter, veldig bra produkter. Jeg husker jo aldri produktene. Det er Cleanse, Greens, Wrap, Defining Gelé. Cleanse. Keto Kaffe. Jeg mente Cleanse, ikke Cleanse. Og Shake. Altså, Wrap, Defining Gelé, Keto Kaffe, Greens, Shake. Fy faen. Cleanse. Det er 6 veldig bra produkter som kan hjelpe deg. Hvis du tar de produktene i 3 måneder, så sier folk mellom 5-10 kilo går det ned. Ønsker jeg å gå opp i vekt på produktene, så er det bare til å drikke av eksempel den keto-kaffeen, som er fettforbrennende og kickstarter forbrenningen. Så kan du drikke den, og i tillegg spise masse karbohydrater. Ja, jeg mener det er karbohydrater. Det er veldig masse forskjellig vi har. Det er ikke bare vekt. Men kaffeen er veldig populær, wrappen er veldig populær. Vi har noe som heter Thermofight X. Det er tabletter, så du tar, jeg tror det er 2 stykker til dagen. Fjerne søtsug, blant annet. Hjelper deg å spise mer kontrollert, eller... Ja. Og den hjelper å få fettforbrenning i gang. Så... Det er masse forskjellig. Jeg har jo lyst til å stramme opp magen. Komme i bedre form. Få muskler. Så for meg er produktene ypperlige. Jeg gikk opp 24 kilo på 3 måneder, og det er jo farlig. Så alt havner på magen og rumpa, men rumpa driter jeg i. Magen er liksom det verste. Så det å få muligheten til å bruke produktene og bli faktisk mer gira på å gidde å trene, det er fantastisk gøy. Det er skamgøy. Jeg trener ikke med folk, fordi jeg synes det er veldig pinlig, og jeg ser ut som en stranda valross som ligger på gulvet og padler. Men jeg prøver i hvert fall, og jeg synes jeg skal ha forsøket. Nå var jeg gjennom en operasjon for 5 uker siden i dag, faktisk. Så jeg har ikke fått lov å gjøre en dritt. Det skal gå 6 uker. Men jeg har begynt sånn smått å trene igjen da. Men ikke, altså jeg trener jo ikke hardt, for det gidder jeg jo ikke. Jeg blir sliten etter 3,5 sekunder. Så det er viktig å begynne rolig, sånn at man ikke mister motivasjonen totalt. Jeg er ikke noen ekspert. Jeg er langt ifra, men jeg prøver så godt jeg kan. Ikke være ekspert, men å gjøre så godt jeg kan, liksom, i de forskjellige tingene jeg gjør. I tillegg til å ta produktene og prøve å utfordre meg selv i matveien. Der har jeg et stort problem. Når jeg får råd, så kommer jeg til å kjøpe Fit 30-pakken, men ikke for å gå ned 5-10 kilo, men for å få renset opp kroppen. Cleansen renser jo opp innvendig, tarmer og alt sånt, og det er jo veldig nødvendig med tanke på tarmhelsen vår.
vi bærer rundt på, en gjennomsnittsperson bærer rundt på 5 kilo slagstoffer i kroppen sin, i tarmene. Og en merker veldig, veldig forskjell etter en har gått på den 2-dagerskuren. Så jeg gleder meg til å prøve den for å få rense opp systemet, og så skal jeg wrappe meg etterpå for å rense fra utsiden og inn. Så ja. Men utenom det så har jeg bare lyst til å ha folk med meg på reisen min, og eventuelt på andre sin, for det er jo mange som trenger motivasjon, det er mange som trenger en boost. Jeg er en av de. Hvis noen har lyst til å komme og ha en bootcamp med meg, så er det bare å komme. Hei, jeg er med. Jeg. Kanskje. Men jeg skal ta og lete fram litt av det jeg har skrevet ned etterpå, så kanskje jeg sender en til. Sånn. Legger inn en til film, men da leser jeg nok opp fra det jeg har skrevet, fordi at jeg detter litt vekk, og jeg vet ikke helt hva jeg skal snakke om. Dette er ganske nytt for meg, og jeg er ikke en person som pleier å snakke uten at noen svarer meg, og jeg kan gjerne sitte her og tenke på produktene selv, men jeg husker det ikke når jeg skal si det til et eventuelt publikum da. Men husk gruppen min, Shape It Up, Define Your Body, med Marianne på Facebook. Nå er jo Facebook ganske klikk i dag i Norge og resten av landet, så, nei, resten av verden, så vi får bare håpe at problemet snart er løst, og at ting oppgår snart. Så får vi se om jeg kommer inn med en film senere. Hei da!